Det verste var, Steiner, at jeg var og hentet et råding i går kveld. Nei, var det det? Så sto jeg liksom og tenkte, Ja, da ble hånden av det hele. Ja, det var et helt dyr. Men det er ikke den du har satt på her? Nei. Jeg vurderte faktisk om jeg skulle ta huet med. Hvert år i desember måned siden 2011 har Grenland Havpadleklubb hatt som tradisjon å arrangere adventspadling på Porsgrunnselva. I år var det 12 barske og godt kledde padlere som møtte opp på Osebakkenstranda en onsdagskveld i desember 2024. Ja, det er vel det. Og ikke pynta kajakken før heller? Nei. I hvert fall ikke med julelys. Så du det med en gang? Var du så synlig? Ja. Det er jo så gøy da. Jeg håper ikke du har noe imot at jeg filmer. Neida. Noen hadde allerede kledd seg klare med tørrdrakt hjemme. Andre trengte litt tid på å kle seg om på stranda. Kvelden var fin, ingen vind, og elva lå der innbydende speilblank og ga gjenskinn fra byens mange lys på begge sider av elvekanten. Kajakkene ble behørig pyntet med julelys, juletrær, reinsdyrhorn og nisser. Ingen så ut til å innse at det var et par minusgrader på gradstokken. Are holdt en kort briefing om padlingen på elva, slik at alle var informert om hvor de skulle padle, og litt om sikkerhetsrutiner ved padling i mørket. We'll be right back.
Endelig var alle klar, og kajakene ble sjøsatt. Per Christian så til at alle kom seg vel ut på vannet og hjalp til der det trengtes. Etter at siste mann var på vannet, kunne også han sette seg i kajaken og forenes med padlegruppa. På vestsiden av elva kunne en se de to høyblokkene på Høyås, samt masser av lys fra leilighetene langs vannet på Lahelle. Tidligere lå det en bedrift som trykkimpregnerte materialer der. Padlerne beveget seg i samlet tropp nedover elva mot øypromenaden. Det var et fantastisk flott syn å se denne gjengen padle nedover elva med de blinkende lysene i alle regnbuens farger. Det ga meg assosiasjoner til forrige vinter da jeg var i Hoi An i Vietnam og filmet alle kanoene med lanterner på elva en kveld. Bare det at der lå temperaturen 25-30 grader høyere enn her i Porsgrunn. Jeg ble igjen på stranda og tok ned dronen. Litt misunnelig, men i positiv forstand.